Jeg har snoka I ny mobil, og denne gangen til min nesten all time favorite Paradise Hotel-deltaker, nemlig Han Erik. Welcome to Paradise, everyone! 215 uleste meldinger. Du en sånn person. Hver gang jeg ser en sånn person som jeg snoker mobilen til, så får jeg lyst til å slå de. Dette sånne, dette fans. Ja. Hold deg unna! Ok, så skal vi ut derfra, skal vi inn på bilder. Dette gøy. Skal vi se. Havner jeg midt I nå? Jeg bare tenker på, det her Trond Giske? Ja! Jeg møtte ham på tur hit. Nei, gud! På vei hit? Ja, ja, utenfor. Så går jeg alltid inn på Nili Sletta. Nei, oi. Der en pup! Nei! Der jeg må ikke ta den ut! Det puppen? Hvilken pup det? Nei, Sånn, da vi tilbake fra Erik sitt lite sammenbrudd. Har du skjerpet deg? Ja. Oi. Ja, så klent. Nei. Det litt sånne modellbilder som du setter her ved siden av en tank. Batterirom, der setter vi oss. Der skal modellbildet tas. Jeg blir liksom, jeg blir pinlig berørt. Det her så utrolig ettervilt og krummert her. Ja. Uffa meg. Hva det her for noe? Det ærlig? Å, herregud! Han ville ha så kult sånn med bølgebilder. Han ville ha kult med bølgebilder, ja. Gode gud. Så vi går litt på Snapchat da. Snap. Da elsker jeg å gå her på lagrede bilder. Looking like a god since 96. Hva I helst? Fitta til mitt neste offer. Nei. Å, det så... Æsj, min faen! Skjerp! Hva det? Den gutte-chatten, det bare Nå vi heller inn på Messenger. Messenger? Ok. Det ikke der du snakker med folk? Der er Per og gutta. Jeg kommer til å bli mye mer kjent enn... Alle dere. Nei, fy faen. Den litt hard, den der, altså. Du flink! Jeg flink! Nei, fy faen. Takk. Kristian! Hva faen? Han ble kødde, liksom. Hadde jeg vært I den gruppa, så skulle jeg si hold kjeft, den jævla pikk. Men tusen hjertelig takk for at du fikk lov å snoke I mobilen din. Det har vært en fryd en gang, men du har en veldig interessant mobiltelefon, da. Ja, tusen takk. Det skal du ha. Jeg skal lykke til med... se på din en dag, så... Det var en god mobilsnok med Erik fra Paradise Hotel. Selvfølgelig var det det, og det jo alltid like gøy når det mye å ta av. Ja, ikke sant, og det var det der. Ja. Likte spesielt godt bølgebildet til bror Erlend Elias, som prøver å få kult bølgebildet. Men ser for meg at han vil liksom presse broren sin ut til havet, bare sånn, ta sånn kult bild av meg, hvor jeg på en måte hopper I bølgen her nå, så bare blir det helt... Men jeg kjenner på at jeg villig til å gå I rosetog for at han aldri mer tar den tunga si og sier bla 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 til mitt neste offer. Gud, du ser reaksjonen min. Jeg begynner å riste. Blir kvalm? Jeg blir kvalm. Jeg blir bare sånn skikkelig uvel. Jeg bare sånn, det der ikke lov. Slutt å gjøre det. Han bare sånn, men skal bare sende den til kompisene. Jeg bare sånn, men det ikke lov å sende den til kompisene! Det ikke lov! Slutt å være sånn, neste offer. Det veldig ekkelt, synes jeg. Men han jo en av våre Paradise-favoritter, Vegard. Hvordan går det? Jeg har ikke sett uka her. Hvordan går det med han? Det går veldig bra med Erik, altså. Han still going strong. Han jo veldig smart, liksom. Så han gønner jo på. Og jeg ble jo nervøs forrige uke, ikke sant? For da hadde de en konspirasjonsplass for å meie ut Erik, ja, men det... It's always shifting, og nå prøvde han å ligge med henne Ingrid I går, tror jeg. Eller I løpet av denne uka her, det var noe sånn, for han lå opp og bare sånn Ingrid, vil du ha sex med meg? Og det gikk ikke da. Det gikk ikke. Men jeg merker det sånn snoke I mobil til Paradise Hotel-deltaker. Det liker jeg godt prøve til vår andre favoritt, Julie, snart, eller? Det vet ikke om jeg tør. Jo da, det tror jeg blir så skummelt. Jeg tror vi finner så mye greier at alt må bare sladde. Det blir en stor sladd. Du kan snoke I mobil, og så bestille time til psykolog etterpå, så går det fint. Det kan jeg gjøre. Konklusjonen Paradise Hotel og mobilsnok forever, så håper vi at vi får snoke I Julie sin. Absolutt.